Hjertelig varmt velkommen skal du være til Studio Direkte også her i kveld. På kanalen som hverken sover eller slumrer. Vi er så takknemlige til Jesus for det at vi kan være da i denne forsoningens, forlikelsens tjeneste. Til formaning, oppmuntring og trøst til folket. Og det er jo takket være da den store visjonen Norge-familien, som da er sammen med oss. Altså, vi er jo den største menigheten i Norge, eller i Skandinavia også, med de titusener av mennesker i de titusener av hjem utover i Skandinavia. Så vi har selvfølgelig gjester med oss i kveld. Vi skal ha en spennende kveld. Og vi er så takknemlige for det vi fikk inn da dette eselet som vi fikk inn i går, og for at vi fikk hengeren inn, hestehenger inn. Tusen, tusen takk til dere som da var med å gjøre det. Og vi fikk også en mat til da eselet her. Og vi er jo i gang nå med da innspillingen av denne adventskalenderen som min kone Inger og Ragnhild Sagen står på med. Og da er det sånn også at dette blir jo da 24 episoder. Dette blir veldig, veldig profesjonelt gjort og åndelig gjort. Helt bibelsk utifra hva Guds ord sier. Og vi skulle jo til Israel her i mars måned. Der ligger Herodes og sover og har dette marerittet. At han drømmer om at en messias skal fødes, og det blir et mareritt for han. Og han ser da i et syn Jesus og på den hvite hest. Og da gir jo han denne ordre om at disse guttebarna under to år skal drepes da i hele Betlehem. Og de vise menn, de kommer jo fra Østland, og de har jo da studert skriftene, selvfølgelig. De var jo sikkert da jøder og ventet da på Messias. Og de leste da selvfølgelig ut ifra det som det sto om Biliams profeti, som da Biliam, Beors sønn, som da ble leid inn da for å forbanne da Israel. Og han sier jo det at han sier det, så sier han som hører ord fra Gud og har fått kunnskap om den høyeste, han som skuer syne fra den allmektige, sunkel til jorden med opplatt øyne. Og så sier Biliam da tusen år før Jesus kom, så sier jeg ser ham, men ikke nå. Jeg skur ham, men ikke nær. En stjerne stiger opp av Jakob. Et spir løfter seg fra Israel. Han knuste Moabs tinninger og utryddet ufredsetten. Amen. Så dette så jo Biliam og profeterte da flere tusen år før. Så vi skal også ha med Biliam. Og du vet, han red jo da på et esel, ikke sant? Og Gud talte til han gjennom da eselets munn. Så vi skal ha også med det i denne julekalenderen. Og da disse vismennene som da kom og hadde sett stjernen da i østen. Dette trenger barna å høre i vår tid, når de bare hører om nisser og dverger, og de hører om blånissene i fjellet og masse okkulte ting når det gjelder jul. Flere og flere barn i Norge vet jo ikke engang hvem Jesus er. De vet jo ikke hvorfor vi feirer jul. Det har våre politikere sørget for har kommet ut. Altså, de har luka Jesus ut av skolen og barnehager og samfunnet. Men vi på Visjon Norge, vi har tro på å kristne Norge på nytt. Og i den forbindelse med denne julekalenderen, så trenger vi også da et spesielt kamera. Et helt spesielt kamera som er da veldig lyssterk. Og det kameraet her, det må vi ha. Og det kan, da kan vi filme med i mørket. Bare lyset av bål. Vi skal jo tenne bål også. Og så
Det kamera, det må vi ha. Og dette kamera, det koster da bare 125 000 kroner. Og det er jo herlig. Det er bare egentlig at 125 mennesker står på i kveld og gir da 1000 kroner hver, så er vi i boks med det, dere. Halleluja. Eller kanskje du kjenner det at nei, men det kamera vil jeg være med og sponsre. Så step by step inntar vi det. Og vi har jo ikke fått lov til å reise til Israel, ikke sant, for å filme. Det skulle vi gjøre da i mars måned. Men du vet, vi ber, og vi er kreative. Så nå har vi fått leid, eller lånt, da, et sandtak her i Mjøndalen, som vi bygger opp da ørkenseneri, slik at vi da får gjort det. Og det er mye billigere enn om at alle seks stykker drar til Israel for å filme der. Så da får vi leid kameler, vi får ha kjøpt av dette eselet, og så vi frakter det fram og tilbake, og vi skal ha den første innspillingen, den skal vi ha da, så vi viser dette da nå til julaften. Vi klarer ikke alle 24 episodene her, for dette er et veldig, veldig stort prosjekt. Men i hvert fall så har vi da begynt. Og det er jo takket være også den store Visjon Norge-familien. Du vet, om vi søker filmstøtte, som jeg så en hadde gjort nå for å lage film om da Giske, om Trond Giske, så fikk han da et tilskudd på 1,8 millioner kroner, leste jeg avisa i dag, for å lage en film da om Trond Giskes makt og fall. Men om vi spør, kan dere gi oss et tilskudd på 1,8 millioner, for vi ønsker å lage en skikkelig adventskalender, slik at barna våre i Norge kan høre om Jesus, så hadde de sagt selvfølgelig nei. Altså. Men takk og lov, uten statsstøtte, uten godkjenning fra politikere og andre, så står vi på. Og da tenker jeg liksom på dette Paulus sier, for det at det som Gud egentlig vil, det er jo ikke det at han vil ta noe ifra oss, men Gud vil jo være med og gi oss noen ting. Og når Jesus sier det i Lukas 6,38, hvor Jesus sier da, i, så skal det gis deg et godt, stoppet, rystet, overfylt mål, skal mennesker gi deg i fanget. For med det samme mål som du måler med, så skal det tilmåles deg. Det er jo da bare helt fantastisk. Og da må jeg igjen minne da om 2. Korinterbrev, det 19. kapittel, hvor det står da i vers 6, men dette sier jeg, den som sår sparsomt skal også høste sparsomt, og den som sår rikelig skal høste med rik velsignelse. Og så står det enhver i, slik som han setter seg for i sitt hjerte, ikke med ulyst eller tvang, for Gud elsker da en glad giver. Så det er jo tydelig det at det vi snakker om her, om å så høste, det gjelder jo sånn sett penger. Det er det vi sår her, for det at det snakker da om å gi. Og det er klart også disse guddommelige prinsippene, de fungerer jo overalt, de fungerer i verden, de fungerer overalt, for det er universale lover som virker. Hvis vi gir, så får vi. Og da sier også skriften det at, og Gud er mektig til å gi dere all nåde i rikelig mål, for at dere alltid og en alle ting kan ha alt det dere trenger til. Hører du det? Det er det Gud vil. Han er mektig til det, og alt det dere trenger til, å ha overflod til all god gjerning. Så Gud vil at jeg og du og alle andre i hans menighet skal ha rik nok til all overflod. Hvorfor det? Så vi kan gjøre god gjerning. Uten at vi har overflod, så kan vi ikke gjøre gode gjerninger. Vi må ha noe ekstra. Og da står det, da, som skrevet står, han strødde ut, han ga til de fattige. Hører du det? Altså, Gud er ikke sånn at han
liksom i litt her og litt der og sånn. Nei, det står han strødde ut. Amen. Det betyr egentlig at han sparte ikke på noen ting, men han strødde ut. Han gav til de fattige. Hans rettferdighet blir til evig tid. Og så sier han, og han som gir såmannen såkorn og brød å spise, han skal også gi dere såkorn, og la det mangedoble seg og gi vekst til fruktene av deres rettferdighet. Hører du det? Altså, Gud, han vil gi deg såkorn. Amen. Og da kan ikke du spise opp såkornet ditt. Nei, det som er viktig, det er det at du sår det såkornet. Halleluja. Og kanskje du trenger å så for en spesiell ting i dag. Amen. Ja, men da kan du så for det kamera. Kanskje du så 500 kroner, eller 1000 kroner, eller noen kan gi 10 000 kroner, eller noen kan gi hele dette kamera. Og gi et skikkelig offer og si Gud, dette er et offer. Og så gir du offeret da et navn. Halleluja. Og så vil du oppleve det at Gud, han gir deg en mangedobling. Hører du det? Han som ga såmannen såkorn og brød å ete, han skal også gi dere såkorn og la det mangedoble seg. Hører du det? Altså, det er Gud som sier det. Det er ikke Jan Hanvold som sier det. Nei, men det står såkorn og la det mangedoble seg og gi vekst da til fruktene av deres rettferdighet. Skjønner du? Det er utrolig sterkt. Og så skal dere, hør her, og så skal dere bli rike på alle ting. Til oppriktig godhet som ved oss virker takksigelse til Gud. Ja, hører du? Så vi kan ikke bare åndeliggjøre saker og ting, ikke sant? Altså, nei, dette er åndelig rikdom. Ja, men dette er åndelig bilder som Bibelen bruker. Hør her, Bibelen, den er veldig praktisk. Du kan lese Bibelen som en økonomibok av velsignelse. Du kan lese Bibelen som en bok når det gjelder helbredelse. Dette er også en legebok, for å si det sånn. Amen. Så Gud, han kommer og taler til oss selvfølgelig gjennom da sitt ord. Og da er det noen ganger det, vet du, at vi ikke leser eller ser hva vi leser, fordi at vi må tygge på det, altså grunne på det, om at og om at og om at. Det er det som Salme 1 sier, at salig er den som grunner på Herrens ord dag og natt. Han skal være like tre plantet ved rennende bekker. Du skjønner, Guds ord, når vi tar imot det og handler på det, så blir det et liv og et overflodsliv. Halleluja. Så derfor kan vi da peke på Jesus som gir oss såkorn. Amen. Og som gjør at vi kan være med da og også da å høste inn. Jeg vet ikke hva du trenger å høste, men det jeg vet, det er det at du har nødt til å så spesifikk for å høste spesifikk. Hvis du sår tomatfrø, så får du tomater. Du får ikke poteter. Det går ikke. Nei, og det er derfor Gud har gjort det på den måten at når vi gir såkornet et navn, så skjer det tegn under og da mirakler for oss. Og jeg tenker på dette her, hvilke privilegier det er å være frelst og født på ny. Og kjenne Jesus, kjenne kraften av hans oppstandelse og samfunnet med hans lidelser. Og forstå hvem vi er og hva vi har i Kristus Jesus. I Johannes det 14. kapittel så sier Jesus, «Sannelig, sannelig sier jeg dere, at den som tror på meg, han skal gjøre også de gjerninger jeg gjør, og han skal gjøre større gjerninger enn disse, for jeg går til min far.» Wow! Ja, men det er Jesus som sier det. Og så sier han, «Og hva som helst dere ber om i mitt navn, det skal jeg gjøre.» Hør du det? «For at Faderen skal bli herliggjort i Sønnen,
om dere ber om noe i mitt navn, så skal jeg gjøre det. Så det Jesus gjør, det er jo å oppmuntre oss til å be. Og da må vi bryte, kan du si, lydmuren. Satan, han er livende redd for at du skal bryte lydmuren og be da høyt, og be ut. Og derfor er de fleste kristne, de ber da stille bønner, og det er også en av grunnene da til at de ikke har gjennombrudd da i sitt liv eller sitt bønneliv. Fordi Gud har gitt oss et mirakel i vår munn. Det er veldig sterkt å tenke på det. Og det er derfor Jesus sier det til i Markus 11. kapittel, vers 23, som er det sterkeste egentlig trosverset i Bibelen, hvor han forbanner fikentre, og hvor disiplene sier, «Se, Jesus, det fikentre du forbannet, det har visnet fra roten av», og så sier Jesus, «Ha tro til Gud». Amen, det betyr «ha Guds type tro». Og da sier da Jesus at den som sier til dette fjell, rykta opp og planta hav og ikke tviler i sitt hjerte, men tror det han sier skal skje, for ham så skal det vedefares. Og det er jo det som du og jeg da er kalt til å gjøre, å tale ut da det vi tror på. Og derfor sier også Johannes første brev, kapittel 5 og vers 14, og dette er den frimodige tillit vi har til ham. Altså, når du er frelst, når du har tatt imot Jesus som din Herre og frelser, så skjønner du at Gud er din pappa. Altså, du har fått Guds ånd i deg som roper da, kjære da, pappa. Plutselig går det opp for deg at Gud, han er ikke langt borte, men han er nær ved, han har blitt din pappa. Og med din pappa så kan du være fortrolig. Og da får du selvfølgelig, du har en frimodig tillit, da. Altså den frimodige tillit, det er jo at sønnen min sier, pappa, kan du vipse meg noen penger? Ja, jeg trenger noe mat nå, eller jeg trenger bussbillett, eller min datter sier, kan du vipse meg 100 kroner her? Ja, men det er en frimodig tillit de har til meg. Hvorfor det? Jo, fordi de vet hvem jeg er. De vet at jeg er pappaen deres, og at jeg har omsorg for dem. Sånn er det med pappa Gud også, at vi kommer frimodig innenfor nådens trone. Hvorfor det? Jo, fordi vi har forstått og opplevd og erfart at Gud, han er en god Gud. Han elsker sine barn. Og det er derfor da at vi kommer og har den frimodige tilliten til ham. Og så står det at dersom vi ber om noe etter hans vilje, så hører han oss. Ok, så hva er Guds vilje? Jo, Guds vilje, det er åpenbart i hans ord. Gud vil ikke at vi skal være syke. Gud vil ikke at vi skal bli smittet av korona. Gud vil ikke at vi skal være full av frykt, full av angst, full av depresjon, full av motløshet, full av sinne, full av bitterhet, full av hat. Nei, så når vi da ber imot disse tingene, ja vel, da vet vi at han hører oss. Og så står det, og dersom vi vet at han hører oss, hva enn vi ber om, da vet vi at vi har fått våre bønneevner oppfylt hos ham. Amen. Jesus, han har gjort alt. Vi kan ikke be om noe som vi allerede har fått, fordi at gjennom Golgata-verket, gjennom sin død og sin oppstandelse, da han ropte ut, det er fullbrakt. Det ble fullbrakt på korset gjennom at han ga sitt eget liv som en løsepenge for alle. Han utstedet skyldbrevet, står det, som gikk oss imot. Han avvæpnet maktene og myndighetene, stilte i åpenlyste skue. Han viste seg som seiersherre over dem på korset. Og da har Gud da godkjent for lenge siden det som vi da ber om i Kristus Jesus. Og Guds vilje, det er jo da åpenbart i hans ord, selvfølgelig, og samtidig da også ved at Gud gir da oss et rema-ord. Hva betyr det? Jo, det er hvor den hellige ånd taler til oss direkte, alltid tråd med Guds ord, og så videre. Men han taler,
at hva vi skal gjøre og ikke gjøre. Og da tenker jeg på det at det jo nøkkelord I skriften som vi da får for det at vi grunner på hans ord. Vi I dag og natt, når vi grunner på ved Jesus sår, har jeg fått legedom. Ja vel, da vil det ordet der, Guds ordet, det sås I vårt hjerte, og etter hvert så vil det strenge ut I vår kropp, og da vår sjel. Ok, så et annet skriftsted jo at Gud sier, dere har ikke fått motløsheten sånn, eller du har ikke fått motløsheten sånn, men dere har fått kraft, kjærlighet og sindigheten sånn. Ok, så hvis du kommer da I en motløs situasjon, eller en depresjon, så kan ikke du godta det. Du kan ikke godta det at nå jeg deprimert. Hva gjør du for å bli deprimert? Jo, vi mennesker, vi må tenke og grunne på noe, fokusere da på det som gjør oss deprimert. Å være deprimert, det veldig hardt arbeid, fordi at vi må konsentrere oss da om å tenke på noe negativt, eller tenke på et problem, og jo mer vi tenker på et problem, jo mer større da blir problemet. Men vi bytter ut av problemet med da Guds ord. Halleluja, bare reiser opp og sier, hør her, vi har ikke fått noen depresjonsånder, nei. Jeg finner meg ikke I det og går rundt her med depresjon. Halleluja, for det Guds ord sier, at ved Jesus sår har jeg fått legedom, og det som jeg har fått, det kraft og kjærlighet og sindigheten sånn. Så derfor å tale da ut ordet, det så til de grader viktige. Og det derfor at Guds ord også oppmuntrer oss til da å tale ut ordet. Altså, hvordan blir vi frelst? Ved å være stumme? Nei, det nytter ikke å tro I sitt hjerte at jeg frelst, uten å da proklamere det ut. Det veldig viktig å forstå. Hvorfor har så mange kristne da problemer med å be høyt? Jo, det jo ganske enkelt for det at det fryktens ånd som da styrer og tar tak I dem. Altså de livene redde for å åpne munnen, eller de skjønner ikke at du må tilbe Gud I ånden. Du må inn I åndens dimensjon. Det derfor vi har fått av den hellige ånd, salvelse og kraft. Og derfor sier jo Paulus også dette her, at han sier det at jeg trodde, derfor talte jeg. Så det så viktig det at, ok, Gud han talte og det skjedde, han befalte og det sto der, og sånn får vi også da lov til det. Og hvis det var sånn at Gud ikke ville at du skulle ha bønnesvar, nei vel, da hadde jo ikke Jesus hele tiden oppfordret oss og oppmuntret oss da til å be. Hvorfor skal vi be? Jo, selvfølgelig for å få. Og for at vi skal få, ja vel, så må vi jo be. Og det nytter ikke på en måte å mumle til Gud, eller sukke til Gud, for å si det sånn. Du må rope det ut, halleluja, og proklamere da Guds ord ut og Guds løfter. Alt det dere ber om I mitt navn, sier Jesus, det skal Faderen I dere. Hvorfor skal vi ha bønnesvar? Jo, for at deres glede kan være da fullkommen, sier han. Det så herlig akkurat det. Halleluja, jeg så glad for det. Og da sier jeg det at, ok, gleden min, den jeg ikke fra meg. Jeg lar ikke djevelen stjele gleden fra meg, bytter ut gleden med depresjon, og bytter ut da dette med motløshet og fortvilelse. Nei, halleluja! Det så godt det at vi kan ha det usynlige for øyet, for det synlige, det naturlig, det har med dette livet å gjøre, men det usynlige, det det evige. Og vi evighetsvandrere. Det derfor det
at vi kjenner det, at ok, motløshet kan komme, fortvilelse kan komme, problemer av takk av forskjellig art kan da komme imot oss. Fordi at vi går gjennom trengsler og prøvelser i livet. Det liksom ikke en dans, livet ikke en dans på roser, men det heller ikke en dans på torner, pleier jeg å si. Så Paulus han jo veldig klar i det, at han sier at jeg har denne skatt i leirkar, for at den rike kraft skal være Gud, og ikke fra oss selv. Så sier han, på alle vis er vi trengt, men ikke stengt. Rådville, men ikke rådløse. Forfulgt, men ikke forlatt. Slått ned, men ikke utslått. Hører du? Altså denne positive holdningen han har. Han sier ikke det at det ikke er vanskeligheter, at det ikke er problemer, at det ikke er trengsler og prøvelser. Men han sier, hør her, vi er trengt, men ikke stengt. Rådville, men ikke rådløse. Jeg mener, det er sånn når vi ber til Gud, ikke sant, så kommer det løsninger fram. Ikke sant? Vi kunne ikke gå til Israel og filme. Ja, men skal vi vente til dette koronagreiene er over? Nei, vi kan ikke det. Halleluja. Så vi var rådville, men vi var ikke rådløse. Halleluja. Så nå har vi skaffet esel, hestekjære. Amen. Nå holder vi på med kamera. Nå har vi fått tak i et sandtak her i Mjøndalen, hvor vi kan gjøre innspillinger og så videre. Takk og lov for det at vi er da trengt, men vi er ikke stengt. Rådville, men ikke rådløse. Og så står det forfulgt, men ikke forlatt. Slått ned, men ikke utslått. Halleluja! Og jeg bare tenker på det liksom, at nå har jeg hatt en storm i media igjen, fordi en broder da, i kristenheten, har lagd noe ballade og problemer for oss. Og da bare sier jeg, ha-ha, he-he, ho-ho. Ja, Jesus, du sier at når vi blir forfulgt, så skal vi bare fryde og glede oss på denne dagen. Ok, Herre, så da må jeg bare fryde og glede meg når jeg igjen blir hengt ut i media. Halleluja, takk og lov og pris her. At dette her biter ikke på oss. Nei, fordi at vi bare priser deg, fordi at vi er, halleluja, vi blir stående fordi vi proklamerer ditt ord. Vi velsigner. Amen. Vi takker deg for ditt ord, sier det. For når du proklamerer ordet også, så proklamerer du egentlig ut Guds ord og løfter. Så jeg proklamerer ut av Jesajas 58, som sier at intet av de våpen som er smidd imot deg skal ha noe framgang, og hver tunge som går rett med deg skal du få domfelt. Dette arven til Herrens tjener og den lønn du gir ham. Amen. Så da gir jeg det Guds ordet makt i mitt liv, og da vil alt annet det vil prelle av, egentlig som vann på gåsa. Du rister det av gjennom proklamasjonen av da Guds ord, men du må gjøre det da høyt. Og du har fått den samme troen sånn, som det jeg har fått. Jeg mener, gode Gud, jeg er bare en enkel mann fra Drammen. Jeg har ingenting å bygge på i meg selv. Alt det jeg bygger livet på, det er Guds levende ord. Det er det eneste jeg har satt min lit til, og kan sette min lit til. Jeg har ingen naturlige forutsetninger til hverken å drive en TV-kanal, eller ha folk ansatte, eller holde på med det jeg gjør. Nei, men jeg proklamerer Guds ord i alle situasjoner. Og da sier Paulus, hør her, og det skal du si også. Men siden vi har den samme troen sånn, hør her, hvilken ånd har du fått? Jo, det er ikke vantroen sånn, det er ikke tvilen sånn, men det er troen sånn, med den samme troen sånn, slik som det står skrevet, jeg trodde, ok, hva gjorde du det? Derfor talte jeg. Jeg trodde, og derfor talte jeg. Så tror også vi, og derfor taler vi.
Halleluja. Amen. Så du, nå begynner du å be høyt ut og proklamere Guds ord høyt ut, vet du. Du gjør det i stua di hjemme. Du må bryte lydmuren, og da proklamerer du dette for englene, som er tjenende ånder, og så proklamerer du det for demonene og Satan og hele åndeverden, og så proklamerer du det for deg selv, og eventuelt også andre mennesker, for det at Guds ord, det er levende og kraftig og skarpere enn noe tveget sverd. Når du taler det ut, så skjer det noen ting, at det vender ikke tomt tilbake. Du skjønner, ja, men jeg snakker jo ut i løse lufta, Hanvold. Nei, du gjør ikke det. For det at det ordet du sender ut der, halleluja, det kommer tilbake som en frykt av det du proklamerer i ditt liv. Hvis du proklamerer, å, jeg er så deprimert. Å, jeg er så full av frykt. Å, jeg er så full av angst. Ja vel, da sender du det ordet ut, og det kommer tilbake da, og det blir en høst på det du sier, og så vil du føle og kjenne på det du sier. Hvorfor det? Jo, fordi Gud har et mirakel i din munn, som Guds ord sier, død og liv er i tungens vold, og den som bruker den skal spise dens frukt. Og vi er her bare for å oppmuntre deg, trøste deg og formane deg, i Jesu Kristi navn. Amen. Så vær velsignet, kjære bror og søster. Tusen, tusen takk for det. Du er med, den store Visjon Norge-familien. Halleluja, jeg er så glad i dere. Og at det står med og be for oss, at vi kan be for hverandre. Vi står jo på her hele tiden og gjør så mye forskjellig, fra barnteve til ungdomsteve, til Jesusgjengen, jeg mener, og mange, mange ting. Står med Israel, Israelskanalen, Israelsprogrammer og så videre. Og noe som vi selvfølgelig brenner for, det er jo da alternative nyheter til det du hører på NRK og da TV 2. Og da holder vi på nå med et prosjekt hvor vi skal ha et kvarters nyheter da hver uke. Og jeg er så glad for det at vi har da en herlig medarbeider med oss, og det er Trine Overå Hansen. Velkommen skal du være, Trine. Tusen takk for det. Ja, du jobber jo i Norge i dag også, ja. Og vi har jo et godt forhold til Norge i dag, og som jeg sier at Norge i dag er jo den eneste kristne avisa som da ikke henger ut andre kristne. Mm. Altså, vi har Vårt Land, vi har Dagen, det er jo begge to gapestokker. De elsker jo da å kritisere og henge ut folk. Så mens Norge i dag har en helt annen journalistikk, og det er å ære og forsvare kristne. Mm. Du er jo også opptatt selvfølgelig av politikk og at vi får ut da også nyheter fra USA, ja. Nå før valget. Ja, altså, ja, det som er saken da, det er jo det at vi skal starte opp med nyheter. Ja. Kort og godt. Og det er jo fordi at det er et behov i Norge for ekte nyheter, ja. For å få en annen vinkel. Altså, hvis vi ser til USA, så er det jo mye såkalt fake news der borte også. Ja. Og det er veldig stor, mektig liberal media der borte. Men så har de i tillegg blant annet Fox News, som gjør at amerikanerne kan få et mer balansert bilde av situasjonen. Mm. Og i Norge så har vi jo, som du nevnte, vi har Norge i dag, vi har til dels Dagen, på noen ting, når det gjelder Israel for eksempel. Og vi har, men ellers, når det gjelder TV-medier for eksempel, der har vi bare ensretting, for å si det enkelt. Ja. Og det er en ganske ateistisk, avkristne tilnærming til alle nyheter. Og det er som oftest en veldig ekstremt venstrevridd tilnærming til nyheter. Og det er fordi at undersøkelser viser at de fleste journalister, de ligger mye lenger til venstre enn den generelle befolkningen. Og derfor så, altså en journalist forsøker jo alltid å være nøytral på den måten at han vil ikke lyge eller fremstille det skjevt, men du vil alltid bli påvirket litt av det synet du sitter med. Og det ser vi skjer i NRK, det skjer på TV 2, og det skjer i alle de store mediehusene
i Norge. Så vi har et skrikende behov for å få litt mer balanse i det nyhetsbildet som er da. Ja, og da selvfølgelig da også da, nyheter om Israel, og også da hva som skjer i Norge. Kan du si, dette har jo da med islamiseringen også av Norge. Det er jo noe som skjer, altså at muslimene overtar mer og mer gudshus her i landet, og får mer og mer makt og da innflytelse. Og andre, på en måte, andre guder da. Altså vi tror på det første bud at du skal ikke ha andre guder enn meg. Så velsignelsen ligger jo i at vi ta vare på den kristne kulturarven. Mm. Og så linker nyheter opp mot det, at ja, men hvorfor er det så mye kriminalitet? Hvorfor er det voldtekter? Mm. Hvorfor blir ungdom rana, og så videre? Og da kan man jo føre alt tilbake til, ok, vi har tatt bort Jesus av samfunnet. Ja. De kristne da, grunnlaget for at samfunnet skal være godt. Mm. Ja. Og det er jo også mange ting som er overgrep, for eksempel barnevernet, det norske barnevernet, som driver med et veldig overgrep og har blitt dømt da i Strasbourg. Det blir fremstilt som, ja, men vi har et fantastisk barnevern. Ja. Ikke sant? Det tok veldig lang tid når disse sakene over barnevernet begynte å komme opp i media. Ja. Så i begynnelsen så var det nesten ingen som tørde å skrive kritisk til barnevernet. Først så var det kun Norge i dag som gjorde det. Mm. Og så smittet det litt. Altså, etter hvert som sakene kom opp, så følte man seg tvinget. Og vi så at det kom opp flere og flere historier. Så det har vært en god del kritisk mot barnevernet. Men det satt veldig langt inne. Og det er mye mer alvorlig enn det som kommer frem i media. Ja. Og det er bare en av sakene. Så det som vi tenker med å lage nyheter på Visjon Norge, det er ikke å konkurrere med NRK og vite mest mulig av det som har skjedd denne dagen. Eller sånn. Men det er å ha den alternative vinklingen, og få inn saker som har en annen vinkling, andre synspunkter, og som er viktig både for nasjonen og for kristenfolket. Mm. Så det er jo det som mange savner kanskje da. Man sitter og kanskje er provosert over nyhetene som er på NRK. Mm. Fordi at for eksempel de har oppe en sak om Israel. Så blir det ofte veldig sånn slem propaganda mot Israel da. Mm. Og da trenger vi den balanseringen. Så når noe skjer i Israel, så vil vi da kunne, og i begynnelsen skal vi jo bare ha en dag i uka da. Og da vil man da kunne ta opp det som har skjedd denne uka på Visjon Norge. Hvis det har vært noe i Israel, så får man kanskje en mer riktig vinkel, vil jeg si da. Altså en mer israelsvennlig vinkel. Og det er som regel den riktige vinkelen. For Israel ønsker jo være, vi hørte jo ambassadøren som var, de vil være et lys for nasjonene. De ønsker ikke å ligge i fiendskap med sine naboer. Nei. Men de blir hele tiden angrepet. Mm. Og norske medier angriper de også. Mm. Men vi vil stå med dem til å være et lys for nasjonene. Ja. Og støtte Israel, og det har vi jo kalt det som kristne, og det vil jo ligge i bunn selvfølgelig når vi lager nyheter også, at vi har de kristne verdiene i bunn for den vinklingen som vi ser verden rundt oss. Og husk at dette er vår nasjon bygd på. Gjennom 1000 år, så er dette vårt fundament. Mm. Så det er helt unaturlig å ikke ha det kristne fundamentet i samfunnet, i nyheter, i skole, i barnehage. Altså, det er det som har gjennomsyret landet vårt og gjort at vi har fått et godt samfunn. Mm. Så det er så viktig at vi bevarer det saltet i alt som skjer i dette landet. Mm. Og det vil vi være med og påvirke til. Ja, det er veldig, veldig viktig akkurat dette her, fordi at det som skjer jo, det er jo det at det norske folk på en måte sover. Og den som hyler høyest i dette landet, han blir hørt, ikke sant? Nå er det på, for eksempel på tappene hvor politikere sier at vi må få lov til å flagge dette homoflagget på offentlige bygninger. Mm. Men det er jo helt uhørt at man skal bytte ut det norske flagg med et homoseksuelt flagg for å på en måte flagge det. Ja, og det er på våre offentlige kommunale bygninger som skal representere alle innbyggerne. Ja. Og de representerer ikke meg når de henger opp et homoflagg. Så jeg lurer på hva slags flagg de har tenkt å heise for kristenfolket. Ja. Skal vi få et eget flagg? Ja. Og hvis du har en interessegruppe for et eller annet smalt felt, trenger du også et flagg? Mm. Altså, hvor går grensen? Det kan jo bli latterlig.
Ja. Altså, flagget skal tas seriøst. Ja, så dette er jo mye galskap i det, og man skal bytte ut av og slutte å si han og henne, men man skal bli heller han og hun, men nå skal det bli hen. Altså, ikke bare... Altså det kjønnsløse samfunnet, ikke sant? Altså, dette er jo galskap som da påvirker. Så helt ned til 6 år kan du skifte kjønn, hvis den ene av foreldrene er enig. Mm. Og det har nesten ikke blitt debattert i media i det hele tatt. Nei. Det blir bare regnet som helt ok, politisk nettopp korrekt, og alle må bare godta det. Fordi at ingen sier ifra. Mm. Da er vi tilbake her, og vi har med oss da Trine Overå Hansen, og vi er jo opptatt av, kan du si, å presentere sannheten, nyhetene. Og Trine, dette er jo egentlig spennende, selv om vi bare går for et kvarter, liksom på torsdager er det jo, så har vi også da nyheter fra også Israel med Israelskanalen på lørdagen. Mm. Det er jo bare Israel, men ja, det er jo klart, det som er viktig, det er å ta opp disse tingene som skjer på en måte i det norske samfunnet, som også på en måte går uten noe protester eller stiller for seg. Mm. Ja, for det er nesten farlig, den der slappheten som er i det norske samfunnet. Mm. Er det det der at man ikke tør å si noe, eller man ikke skal mene noe annet enn de andre? Altså, i Sverige er det jo enda verre. Der er det så politisk korrekt at det er nesten ingen som tør å stille opp hvis det er en debatt eller sånn, og være en motstemme. Mm. Men i Norge er det ganske ille også. Og da tenker jeg at det er jo fantastisk at vi har Visjon Norge, som når så stor del av befolkningen, som kan være et redskap der vi nettopp tør å ta den andre stemmen som ingen tør å løfte høyt. Men som vi vet at det er mange i den generelle befolkningen som er enig, og som står for de kristne verdiene, og som ikke skjønner hva som skjer med samfunnet. Ja. Og hvorfor ikke vi ser mer av dette på NRK, så egentlig skulle for eksempel representere Kristen-Norge. De har jo i sine statutter opprinnelig at de skulle stå for en god del kristent innhold. Mm. Men dette ansvaret har jo ikke de tatt i det hele tatt. Og det som er farlig, hvis du tier for lenge, så vil du utradere disse verdiene som landet vårt er bygget på. Mm. Fordi at den som tier samtykker, holder seg på å si, altså, ja, det er livsfarlig å holde munn. Ja. Når fienden raljerer med Norges land, da må vi reise opp en fane for sannheten i denne tiden. Og du vet at det er Guds ord, det er det som fienden er livredd. Mm. Og det handler om åndens sverd som bare skjærer igjennom. Og det tenker jeg også når du sier nyheter, det som skjer i samfunnet, utifra Guds ord, utifra sannheten, som er jo fundamentet som vi prøver alle ting på, da vil vi kunne skjære igjennom den der skodden som har lagt seg over Norge, der alle må mene det samme, og alle må ha en ateistisk tilnærming, alle må være homoliberale, alle må være venstrevridde, uansett hva parti de stemmer på. Mm. Det der kan vi skjære igjennom når vi har da dette redskapet Visjon Norge som når så bredt ut. Mm. Så det er en fantastisk mulighet som vi skal benytte. Ja, og det er jo, vi er jo kristenfolkets stemme utad, sånn sett i eteren, fordi vi er jo en tverrkirkelig TV-kanal som når 96% av Norges befolkning, pluss da selvfølgelig Færøyene, Sverige og Danmark. Men vi ønsker jo også da å presentere også selvfølgelig gode nyheter, for når du hører det da på NRK, så hører du på en måte stort sett bare dårlige nyheter. Det er derfor jeg hører en del på BBC, hører jeg på, og andre ting. Og selvfølgelig, det finnes jo alternative nyheter i Norge, som aviser Resett og Dokument, som da blir da sett på som da blir stigmatisert av de andre mediene. Mm. Og det er jo en stor korrupsjon i Norge, og det har jo noe med pressestøtten å gjøre. Mm. Det er klart, vårt land,
Og Dagen, de får jo så mange millioner på millioner i pressestøtte, så derfor må de være da, kan du si, politisk korrekt sånn sett. Mm. Men det som er merkelig at de føler det som sitt samfunnsoppdrag å angripe kristne. Ja. Fordi at, jeg mener, altså det er jo noe av ting å ta tak i samfunnet vårt. Mange ting vi kan være kritiske til. Men jeg så jo Dagen har skrevet noe nydelig også, når de har uttalt seg om hvorfor de skriver så masse dritt om kristne. Ja. Så er det at de føler at det er deres samfunnsoppdrag. Ja. Å være kritiske til kristne. Mm. Og da tror jeg de har misforstått helt. Hvis de går tilbake og ser hvordan Dagen en gang var, så er de kommet helt ut på viddene. Det er klart da, med Vebjørn Selbekk, så har jo da Dagen blitt en moderne gapestokk. Sånn sett, altså Arthur Berg, som var en dynamisk leder, ville jo aldri tillatt at avisen Dagen ble brukt da som en gapestokk for å da henge ut da kristne. Nei, jeg satt faktisk i februar, så var jeg i Miami og i Orlando, og satt jeg faktisk og leste gamle redaktørartikler fra Arthur Berg. Mm. Og det synes jeg var veldig forfriskende. Mm. Det var en sånn veldig sånn fin, herlig nynorsk, det var noe det ene. Men det var et sånn samfunnsengasjement og en sånn brand. Mm. Og jeg kjenner ikke igjen den ånden som er i Dagen i dag. Nei. Så jeg vil oppfordre de som er i Dagen til å lese de gamle artiklene fra Arthur Berg og de som virkelig hadde åndskampen. For det er blitt noe helt annet. Det er blitt som en skygge av seg selv. Ja, og det er klart at når da ikke de kristne avisene, når de ikke da blir samfunnskritiske, men kritiske mot da de kristne, så ble jo det feil, ikke sant? Altså de som har hengt meg mest ut også, det er jo Dagen. Altså de har jo forfulgt meg, trakassert meg i mange år, sånn sett. Altså rett og slett en mobbejournalistikk, for å si det sånn. Mm. Jeg blir jo mye bedre behandlet av VG, av Drammenstidene, av de sekulære mediene. Mm. Altså, så det er jo ikke noe for at jeg er sint på Dagen eller noe sånt, men det er klart at Dagen er en moderne gapestokk også for å henge ut kristne. Ja, og så det går til Svein Magne Pedersen, Hillsong, Kvitsund Gymnas, og det er en lang, lang liste, sant? Så det er ikke bare deg. Neida, og så at de da slipper til antikristelige krefter for å debattere der. Jeg har jo snakket da med dem mange ganger, så det kan ikke slippe til psykiatriske pasienter som har vært tvangsinnlagt og som bare sitter foran et tastatur, eller da direkte antikristelige mennesker for å fremme en debatt. Det blir for dumt. For det at da gjør man det til en gapestokk. Men det er klart, med 20 millioner eller mer i pressestøtte, så er det klart at da blir det korrupt, kan du si. Altså, da er det norske stat som styrer veldig mye av media, og man tør ikke da å opponere og være mot da det som er mainstream. Og det er derfor vi i Visjon Norge, vi taler der andre tider. Vi kan si sannheten om Donald Trump, ikke sant? Altså, Dagen, de støtta jo Hillary Clinton da ved forrige valg. Og så mener bare hvis du vet at Hillary Clinton er for å ta livet av barnet helt til det er født, så er bare det nok til å ikke støtte Hillary Clinton. Så kan du ta Israel-spørsmål, du kan ta mange ting. Nettopp. Så dette her er jo da så viktig i den siste tida vi da lever i. Og det er klart det andre også som jeg legger merke til, det er jo det at de har jo masse homostoff, altså de siste årene, så er det jo homo, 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 i alle mulige fasonger. Ja. Og det er en så liten del egentlig av befolkningen som er opptatt av det. Og i hvert fall kristenfolket er overhodet ikke opptatt av dette, så det burde jo heller ikke en kristne medier da være sånn sett opptatt av.
Og det som er farlig også, det er hvis man går på NTB, man abonnerer på NTB, sant? Og, ja. Så bare kopierer man en nyhetsartikkel og slenger rett inn i avisen. Mm. Og da mister man den redaksjonelle linjen som Dagen har hatt tidligere da. Ja. Og det er også veldig farlig, og det ser vi ikke. Nei. Så derfor så er vi takknemlige, Trine, at vi kan da være et alternativ. Mm. Fordi at det kristenkonservative Norge, det trenger en mediekanal. Og det har ikke det konservative Norge lenger. Mm. Altså, for nå er det ikke noen fri mediekanal i Norge, bortsett fra Visjon Norge. Mm. Som er da også, hva skal jeg si, kirkepolitisk da uavhengig. Mm. Så vi er så takknemlige for at du er med her. Og jeg ser dette som spennende, veldig spennende, med et kvarter. Da info, for nå er det jo også valg i USA. Ja. Hva kan vi si om det? Fordi... Nei, altså det er jo nærmest krig i USA, har vært det hele tiden for å få vekk Trump, for de som hater han. Men så skal man vite det, vi som bor i Norge, at Trump har så mye støtte i USA. Ja. Altså, når jeg har vært i USA, bare snakket med taxisjåfører, sant? Og spurte han en, ja, hva skal du stemme på? Nei, sist så hadde han ikke stemt på Trump da, men nå skulle han gjøre det. Mm. Fordi at han så det på lommeboka si, han gikk opp i lønn. Ja. Og det som har skjedd i USA, det er at Trump fikk økonomien i gang, og så kom jo denne koronakrisen, men folk skjønner jo at det er ikke Trumps feil. Mm. Så derfor så, altså, man bare så at han gjorde det som han hadde lovet. Og når det gjelder kristenfolket, så stemte de veldig store deler på Trump med forrige valg. Ja. Men det var veldig mange som ikke visste om han kom til å faktisk flytte ambassaden. Det var nesten ingen som trodde. Altså, det var mange ting som han lovet, så de mente var bare gull og grønne skoger. Men så har han vist seg som en president, som en mann av sitt ord. Han har holdt det han har lovet på så mange områder. Og han står sterkt også blant arbeiderbevegelsen i USA. Han står sterkt blant vanlige folk, blant grasrotfolket. For han har på en måte tatt et oppgjør med den politiske elitismen som har vært i Washington D.C., og som ingen før han har klart å ta det oppgjøret med som han gjør. Mm. Så har han med seg en fantastisk vicepresident i Mike Pence, som er en solid pastor, som taler hver gang han bruker Guds ord. Og så for kristenfolket så har Trump vært en gedigen opptur, ikke minst for ytringsfriheten, som var så strammet til under Obama, der man for eksempel ikke hadde lov til å si noe... Man hadde ikke lov til å si god jul. God jul, altså Merry Christmas, som man sier. Ja. Ja. Og det var snakk om sant, at noen som drev et bakkeri, de fikk ikke lov til å si nei til å bakke homokake, for de var imot homofilt ekteskap, og så videre. Man kjente at det strammet seg til, og da var det så forfriskende for amerikanerne at Trump kom inn og slo hull på dette her, så vi fikk beholde ytringsfriheten, som er jo helt grunnleggende også for kristenfolket. Mm. Så jeg tror at for folk som kjenner på det i USA, så har Trump vært veldig god. Så er det selvfølgelig mange som er imot han, og det er mange av disse illegale innvandrerne, og så videre. Men jeg tror han blir gjenvalgt. Det er det jeg tror. Ja. Men det er spennende. Det er ikke noe spennende. Mer å si om det. Ja, men da er vi i gang her, og så bare har vi tro for det. Og selvfølgelig, dette går bare med at den store visjonen Norge-familien er med, og ikke minst ber over dette her. Så la oss bare be nå. Kjære himmelske far, vi bare priser deg, Herre, fordi at du bare skal velsigne Trine og de som skal jobbe med disse nyhetene her. Far i himmelen, at vi får peke på deg gjennom disse nyhetene også, at ditt navn, Jesus, blir æret, og ditt navn blir opphøyet. Amen. I Norge. Og vi bare priser deg, Herre, for det at Norge skal kristnes på ny. Det priser vi deg for. Ja. Halleluja! Vi er så takknemlige for det, Herre. Så vi bare takker deg for det. Du skaper kreativitet. Du gir innsikt, og du gir energi. Halleluja! Og tanker om dette til Trine og andre som jobber da med disse tingene her nå på Visjon Norge. Herre, vi bare takker deg for din godhet og nåde. Amen.
Amen. Amen. Amen. Takk skal du ha, Trine. Bønn- og helbredelsessenteret på Visjon neste gård, og med meg så har jeg Terje og Kirsten Gulbrandsen. Ja, nå har vi satt i gang. Hvordan har det vært den første uka? Du, det har vært veldig spennende. Det har vært noen fem stykker som har vært her denne uka, og vi har fått bedt de sammen med dem. Vi har prist Herren sammen med dem, vi har bedt for sykdommer, vi har bedt for sinnet deres og tankene deres. Og vi har undervist om ånd og sjel og kropp og forskjellige andre ting. Ja, det har vært veldig interessant. Veldig kjekt å være sammen med de forskjellige. Veldig forskjellige både i alder og i hvem det som har kommet, så det har vært veldig spennende. Ja, og da er du hjertelig velkommen til helbredelsessenteret her på Visjon Gjestegård. Ja, vi holder på med mange prosjekter her på Visjon Norge. Og det alt går ut på, det er å være til velsignelse, både for, det, for fattig og for rik, holdt jeg på å si. Så med meg her i studio nå, så har jeg Terje Gulbrandsen. Velkommen skal du være, Terje. Takk for det. Jeg er så glad for det. Jeg er så glad for sånne spontane folk som du og Kirsten, som tok da denne utfordringen. Og da dra og flytte fra Sandnes og komme seg opp her på Visjon Gjestegård i Hokksund og være med på da, dette bønn- og helbredelsessenteret der. Så nå har dere vært her tre uker. Tre uker, ja. Ja. Og hvordan har det vært? Jo, det har vært veldig kjekt, det må jeg si. Altså. Ja. Vi har hatt en del folk som har vært innom i 4-5 dager. Og det er liksom, beregningen er sånn at vi tenker at hvis folk kommer her fra mandag til fredag, så har vi et lite program som vi går igjennom da. Starter tidlig på morgenen med frokost og med bønn. Og ikke 5 minutters bønn, men 3/4 bønn. Og bare det er jo en utfordring for enkelte til å be i 3/4, vet du. Ja. Så men de blir fort vant med det. Ja. Og de blir veldig begeistret når de forstår at det er kraft i bønn. Ja. Så allerede første dagen de kommer, så utfordrer vi de litt på å spørre om det er noe spesielt som vi skal be om. Det er topp. Og på en måte de føler at vi tenker på dem og er opptatt av deres ve og vel. Mm. Og mange mennesker som har gjerne vært kristne hele livet sitt, de er faktisk veldig ulykkelige. Ja. Og har på en måte ikke kommet inn i friheten. Ja. Så hvis vi kan få peke på Herren i disse dagene her, og oppmuntre dem og forklare dem litt av forskjellen på, jeg kunne nesten si, ånd og sjel og kropp. Det er viktige ting å forklare faktisk folk som har vært kristne hele livet. Ja. Mange vet ikke forskjellen. Mm. Og når de begynner å gå opp for dem at vi kan leve ut ifra vår ånd, det er det beste. Men veldig mange kristne lever ut ifra sin sjel hele veien. Og det kan skape problemer og utfordringer. Så vi toucher innom disse forskjellige emnene der, og det har vært fantastisk interessant å se på en del av disse som har vært her. Hvordan de har tatt imot, på en måte, friheten. Ja. Og så ber vi for dem hver dag, vet du, og så får de god mat. Mm. Og så får de oppmerksomhet. Mange har gått faktisk, kanskje i menigheter, og aldri sagt et ord. Mm. Eller aldri bedt en bønn. Mm. På 20, 30, 40 år, vet du. Ja. Og de kan være så sprengde med Guds ord. De har lest Guds ord. Og de har så mye Guds ord i hodet. Mm. Men det har på en måte gjerne ikke flyttet helt ned i hjertet deres. Slik at de kan leve ut fra hjertet. Så når utfordringene kommer og vanskelighetene kommer, så kan de på en måte tale ut fra sitt hjerte i stedet for i sjelen, så er det jo sånn at det går både opp og ned. Mm.
Sånn er det for oss alle. Ja. Men jeg forklarer det på en god måte, sånn at de blir trygge. Det er veldig kjekt å gjøre, altså. Ja. Og det er derfor vi har liksom startet dette helbredelse- og bønnesenteret. Også, hvorfor det? Jo, for det når du er syk, når du er nedfor og sånn, så er det noen ganger vanskelig å be for seg selv. Mm. Og da kunne komme da til gjestegården i ro og fred og være sammen med deg og Kirsten og være i et fellesskap der og samtale og få forbønn og sånn, så er jo det, det er jo bare legedom. Amen. Ja. Og da kan folk da ringe inn når som helst og komme når som helst. Ja. Egentlig kan de det, men det er jo en fordel å prøve å ta seg ut en uke som passer, og så ringe til gjestegården og melde seg på. Fordi at det er jo ingen fordel at det er 25 stykker som kommer på en gang. Neida. Så vi vil gjerne ha litt individuell mulighet med samtaler individuelt, og be for hver enkelt, bry oss på en måte litt om hver enkelt. Nettopp. Vi hadde et veldig spesielt tilfelle i siste uke. Det var en mann som var der, og han var litt bunden på en måte, og det så at han var ikke kommet ut i friheten, sånn som han kunne ønske da. Og når vi sto ned på, jeg hadde kjørt dem ned på bussen de skulle reise hjem, så sto denne gamle karen der, og så rekte han hendene i været, og så priste han Gud. Nede på bussholdeplassen. Og jeg tenkte, ja, det er nytte. Det er nytte fordi at når folk kan komme ut i friheten når de er nærmere 80 år, da er det en fantastisk seier for Guds rike. Amen. Det er aldri for sent. Aldri for sent. Takk for det at du var med, Terje. Og da er det bare til å ringe og kontakte telefonnummeret som står der. Jan Ernst Gabrielsen startet sin forkynnerkarriere som 18-åring i Kvinesdal. Som den første heltidsansatte i misjonsorganisasjonen Trons Bevis, som Arild Edvardsen hadde startet et par år tidligere. Deretter reiste han til Kenya og var misjonær i 5 år, før han igjen satte nesa mot nord og startet som pastor, noe han var i 26 år. Samtidig drev han et datafirma i 20 år. Så ble det 10 år med ledetrening i Afrika, hvor han jobbet i John Maxwell Team. 2 ganger i året underviste og veiledet han ca. 1000 forkynnere, mest i Afrika. Jan Ernst Gabrielsen har alltid vært opptatt med medias muligheter i forkynnelsen. Bøker, radio og TV er kjente metoder for han. Han bruker aktivt YouTube og Facebook til å formidle sitt budskap. Men Jan Ernst har hatt en forkjærlighet på boka. Derfor driver han og sønnen Ronald i dag Media Forlag, hvor de utgir bøker med hovedfokus på vekkelse. Bøker gir muligheter, en ro og konsentrasjon, som ikke YouTube eller Facebook kan gi, forteller Jan Ernst Gabrielsen. Mer enn stil- og formidlingsplattformer er Jan Ernst opptatt av selve budskapet. Det trengs en sterk omvendelsesforkynnelse, også for kristenfolk. Frelsen er ikke en lettvint tro på Jesus, men en dyp endring i hjerte og liv. Dette er viktig, ikke minst fordi Jesus kommer snart, sier Gabrielsen. Jan Ernst får ikke rost sin egen kone godt nok. Ikke noe av det jeg har vært med på å gjennomføre har vært mulig uten Ingebjørg. Hun hjelper meg å passe på meg, så alt fungerer. Hun har rett og slett vært en god mor i huset. Huset ligger på Åndal i Lyngdal kommune.
Ja, da har vi neste gjest, og det nettopp Jan Ernst Gabrielsen. Velkommen skal du være, Jan Ernst. Takk skal du ha, Jan. Ja, du har jo levd et langt liv i tjenesten for Herren. Allerede som 17-åring begynte å jobbe for Arild Edvardsen, som da nettopp hadde startet Troens Bevis. Og dette med å nå de unådde, det besmittet deg. Det gjorde det definitivt. Ja. Så det brenner da, mitt hjerte ennå. Da jo resten egentlig historien, både med Kenya og Sudan. Og, og fortsatt så det unådde folkegrupper i Afrika. Det det som fremdeles brenner mitt hjerte å kunne være med nå. Ja. Det. Og nå i denne koronatida så kan du ikke reise til Afrika? Nei, men vi sender ut penger til, vi har jo mange visionærer, lokale, og nå, de kan jo heller ikke samle store folkegrupper, eller sånne store forsamlinger, men de går fra dør til dør, og så samler de bare hver husstand, og så forkynner de evangeliet, og de ser folk ta imot Jesus, helbreder de syke og kaster ut demoner, og de blir døpt, så det har jo skjedd utrolig mye. De har til og med nådd inn til stammer som tidligere ikke hadde evangeliet, men de har gått fra dør til dør og treffet de forskjellige der, og der skjer mange ting. Fantastisk. Så jeg føler at selv om jeg ikke kan reise ut der selv, så kan i hvert fall, Paulus sier, hvordan kan de forkynne hvis ikke de, noen sender de? Nettopp. Og det jo det du har gjort i alle disse årene. Ja da. Men det andre som også du brenner for, det jo da selvfølgelig Norge. Ja, det det. Mm. Ja, du kan si at jeg opplevde jo, som jeg har sagt mange ganger, Herren kalte det så konkret i 2015. Jeg kommer snart, går hjem og gjør mitt folk rede, så kom Laodikeas budskapet der. Hva det Laodikea-budskapet? Laodikea-budskapet at dette var en menighet som sier at vi rik og overflod, det mangler ingenting. Men du vet ikke at du fattig og usle og ynkelig. Altså, og blind. Blind og naken. Altså, de trodde alt var ok, men så var det ikke det. Nei. Og da står jo i ordspråket at dårens dårskap er at den bedrar seg selv. Og det opplever jeg en veldig nød fra mitt hjerte. For jeg tror det er massevis av mennesker også i Norge som tror alt er ok. Og alt de ovenpå har det bra, men som ikke likevel er det noe som mangler. For jeg må jo si det er jo skremmende. Disse stedene hvor Jesus sier, ikke en vers som sier Herre, Herre skal komme inn i himmelen og Guds rike, men de som gjør min fars vilje. Og dette er til og med folk som kaster ut demoner, helbreder syke og gjør alt dette, og så sier Jesus, jeg har aldri kjent dere. Så nå er dette her er det som jeg kjenner, det er en sånn nød i mitt hjerte. Jeg tror Jesus kommer snart, og jeg ønsker ikke at folk skal bedra seg selv. Vi trenger å virkelig leve for Gud. Og men jeg føler jo på mange måter at du er hvordan gjør du det? Jeg mener, du kjenner nøden, men hvordan uttrykker du det på en måte som at det kan bli forstått? For du ønsker ikke å være fordømmende. Du ønsker jo å hjelpe deg til å få et virkelig herlig liv i Jesus. Ja, nettopp. Nettopp. Ja. Så dermed så føler jeg jo at også litteratur kan gjøre noe. Og da har du gitt ut en god del bøker, men en bok som du nå har gitt ut, som heter «La de første kristne komme til ordet». Ja, altså du kan si at det som var utgangspunktet for denne, det var, jeg hørte jo først som lydbok, og jeg ble sterkt grepen, for jeg visste ikke at jeg fant så mye litteratur i disse her, hva skal jeg si, disiplene av disiplene, altså etter apostlenes etterfølger, og dette står jo i Bibelen om Clemens som var en av Paulus sine medhjelper i Roma, og han fortsetter, og mange av de andre, Johannes sine disipler, de andres disipler, de fortsetter jo å spre evangeliet. Ja. Og det jo i den perioden ifra apostlene og så frem til Konstantin, presidenten, eller keiseren der, at han på en måte skulle gjøre som godta dette her, så hadde de jo spredt seg, og det jo sånn, når de ikke kunne klare oss, så at de klarte ikke å slå dem ned, så fant han jo at da skulle han bli en av dem, og forene dem, men det ødela jo hele kjernen i evangeliet. Men de 100 årene så spredde jo evangeliet seg helt bort fra India, mot Kina, Europa, alle veier.
Så det er jo en ufattelig å se hvordan de klarte å evangelisere. Og der står vel i Apostlenes gjerninger da Paulus og de kom et sted, så er det de som setter verden på hodet. Ja. De også kom dit. Ja. Altså, det var en enorm innhøstning av mennesker. Og der synes jeg det alltid interessant for meg å vite, hvordan levde de? Jeg mener, hva var det de gjorde? Hva trodde de for noe? Det er jo som tidlig skulle vært mor som snakket med Paulus inne på sine disipler og tenkte, hva mente Paulus når han sa det eller det? Eller? Hvordan så de på dette her i Bibelen? Ja. Og der finnes jo masse stoff som jeg aldri hadde hørt om før. Det er jo ikke, i hvert fall på norsk, er det ikke mye det har vært om. Det har vært noen enkelte bøker. Ja. Ja. Så det gjorde at jeg tenkte, dette må vi gjøre noe med der. Så han David Bassett, han har gått igjennom en masse skrifter. Mm-hmm. Og så prøver han også å se litt hva disse første kristne mente om dette med frelse, dette med dåp, dette med masse av disse tingene som vi har i vår tid i forhold til synd og disse tingene her. Mm-hmm. Og da tar han opp hver enkelt ting, men på en sånn levende måte du føler du er en del av. Ja, det gjør. Og så prøver han å vurdere det i forhold til hvordan vi ser på det i dag. Det står en ny vurdering av dagens menighet i lys av tidlig kristendom. Og det er ganske skremmende nesten, altså. Fordi at det er en del ting jeg trenger å justere på. I hvert fall for vestlig tro. Ja, nettopp det. Ja. Men Gud hjelp oss. Du kan få kjøpt denne boka her i dag, vet du, for 250 kroner. Ja. Som du får den for. Ja. Jan, jeg må jo si at jeg ønsker virkelig at denne kunne komme ut hele. Jeg ønsker å se. Vi tror det er siste dagen. Vi tror på vekkelse. Mm. Men disse første kristne, de hadde vekkelse, og da er det kanskje noe vi har å lære. Ja, det vi skal jo legge se til våre veiledere og etterfølge deres tro. Ja, du har noe her som sier de tidlige kristne var ultrakonservative. Ja. Og du kan si at det er blant annet en sånn konkret ting, dette med i dag så er det mange som sier, ja, bare du tror på Jesus så går det bra og sånt, og det er helt ok. Men du vet, og så sier jeg, ja, hvis du er bare frelst en gang, så er du frelst for alltid. Mm. Og det er jo litt skremmende å tenke på det, at på den tiden de første kristne var der, så var det en gruppe som trodde på at nåden var det, hvis du bare var frelst, så var du frelst for alltid. Og der kunne du bare leve som du ville, men det gikk godt. Men det var jo de som var vranglærerne. Ja. Og de ble jo skikkelig, disse som var virkelig kristne, de tog veldig oppgjør med det. Og det var jo de som blant annet Johannes i sin Johannes brev, han sier om antikristen. Mm. Og hvordan han skriver om det der, og hvor han angriper det konkret. Og det var jo nettopp disse. Antikristen sånn, ja. Ja. Mm. Og det var jo gnostikerne og disse som på en måte stod for det som vi vet at mange står for i dag. Ja. Men som er jo en alvorlig vranglærer som ikke har noe med Bibelen å gjøre. For det er klart, det er jo at tro du blir frelst. Men hvis ikke troen gjør noe med deg, så er det jo død tro. Da er det jo en død tro. Ja, og så er det interessant å se på hvordan han da ser hvordan kan de første kristne få både Jakob sitt brev og Paulus sine brev. Altså forkynnelsen var det tro alene. Og så sier Jakob at nei, tro alene hjelper ikke, du må også ha gjerninger med. Hvordan får de forene dette her i en tro? Ja. Det er så interessant å se hvordan han på en måte får fram det. Så jeg tror mange vil bli overrasket av å lese det. Mm. Det er interessant, så få med deg den boka også i kveld. Tusen takk. Vi sitter her sammen med Jan Ernst Gabrielsen, og snakker om den «La de første kristne komme til ordet», Jan Ernst. Og det er klart at vi har jo en falsk nådeforkynnelse i Norge, som går på det at bare du tror på Jesus, så er alt bra. Ja. Men det er klart, når du blir født på ny, så vil ikke du leve i synd. Nei. Altså, jeg levde i hor,
i 2 år som samboer før jeg ble frelst. Når jeg ble født på ny. Og så kjente jo jeg med en gang, dette var gærent. Ikke sant? Altså samvittigheten ble opplyst, så jeg måtte jo bare kutte ut det forholdet. Og så satt jeg røyka, ikke sant? Som en dampveivals. Og da tenkte jeg, skal jeg være bundet av dette her? Så da ble det jo en kamp, kan du si, mot disse lastene og lystene. Og da tenker jeg på dette her som Jesus også sier, altså, for det står jo om de forskjellige lederne her etter apostlene. Og da tenker jeg på det, da var Jesus da sier til de 7 menighetene i Lilleasia. Han Polykarp, som var apostelens Johannes disippel, for menigheten i Smyrna. Og da har jo disse 7 menighetene som Jesus snakker til, og den ene er jo Laodikea-menigheten. Og i dag så sa jo Jesus, hvis dere ikke omvender dere, så flytter jeg da lysestaken. Og det hardeste, noen av de verste folka, hardete folka å nå med evangeliet i dag, det er jo nettopp tyrkere. Altså, iranere er åpne for evangeliet, syrere, egyptere, mange, mange. Men Tyrkia er en... Det finnes flere kristne i Arendals by enn i hele Tyrkia. Så utifra hva Jesus profeterte, så var det jo ikke sånn at han godtok det som skjedde i menigheten. Nei, altså, jeg vet om dine gjerninger. Altså, venn om. Det kommer igjen og igjen til menighetene. Du må venn om. Du kan si, det er jo interessant å se på hvordan de første kristne, de hadde bare Guds ord. De hadde ikke noen sånn teologiske læresetninger, sånn som de hadde. Han skriver her blant annet, det var ingen som kunne kalles egentlig en teolog før Konstantin kom. Og det er litt interessant, det vil si de hadde ikke noen sånne læresetninger som de hadde bygd på. De hadde bare Bibelen. Og jeg husker når jeg ble frelst i min ungdom, 15-16 år, så husker jeg spurte, jeg kom fra luthersk sammenheng, og sånt, så spurte jeg, har ikke pinsvenn noen lærebok? Hva er det pinsvennen lærer for noe? Så husker jeg han som var leder der ute på Lindesnes og sa, nei, pinsvenn har ingen lærebok, det er bare Bibelen. Bibelen er lærboka, det er det. Så kom jeg, husker jeg, jeg skulle inn på bibelskolen i Philadelphia, Oslo. Det er derfor så 6 ugers kurs som de hadde. Jeg husker meg og Erling Thu skulle inn der på, jeg tror det var 65 eller sånt der. Og så husker jeg det var jo stort sett forstander og ledere som var der og underviste oss. Så var det noen som spurte det, om ikke pinsvenne har jo sånn noe lærebok og sånn på det, det er jo metodistene sine og lutherske sine og sånn på det. Nei, sa de, vi har bare Bibelen. Bibelen er læreboka. Og når jeg leste dette her, så tenkte jeg, det er jo akkurat det som du ser her. Det var bare Bibelen de hadde. De kunne, altså disse første kristne, de siterte Jesus, de siterte det gamle testamentet, de siterte apostlene. Og de sier at det er så mange, det er tusenvis av sitater som de kan finne fra de første kristne. Så om ikke de hadde funnet seg et nysamente, så kunne de nesten satt sammen hele nysamente bare ut fra brevene av disse her første kristne. Det var ordet som de kunne det de hadde. Så jeg er tydelig at det var det de holdt seg til, det var Bibelen, og kunne gå til den, og den, det trenger vi. Og det er der også skille går i dag. Hva sier Bibelen? Få bestilt denne boka her, og så blir du salig. Takk og lov at Jesus, han er på tronen, og det vi snakker om, det er da la de første kristne komme til ordet. Og dette er jo en interessant bok om da de som fortsatte apostlenes gjerninger, vil jeg si. For den eneste boka som ikke er ferdig skrevet og avsluttet, det er jo da apostlenes gjerninger.
Så dette er en videreføring av det? Det er egentlig det, det altså. Ja. Og her kan du gjøre som du leser, hva trodde de første kristne om, for eksempel dåp, eller og dette med frelsegjerninger, gjerninger, nødvendig lydighet i forhold til tro, og alle disse tingene som vi har kanskje tenkt på, hva trodde de første kristne om det? Mm. Og de, du vet, det står i Apostlenes gjerninger 2, at de holdt trolig fast med apostlenes lære, med brødsprøvelsen og med bønnen. Det er tydelig at det med apostlenes lære, det var det apostlene sa, det tog de som Guds ord. De var veldig opptatt med det er det som gjelder. Ja. Det er det apostlene lærte. Hvis noen kom med noe som var annerledes, så var det noe kjetter. Altså det var bare det som apostlene lærte. Jeg tror det er viktig at vi tar våge og tar Bibelen for det den er. Vi trenger ikke teologiske seminarer for å kunne lære alt om det. Jeg tror det er viktig å vanlige mennesker kan lese Bibelen og skjønne det, hvis du får den hellige ånds åpenbaring over det. Ja. For Bibelen forklarer seg selv. Og det... ja. Men dette med dåpen, det har jo blitt veldig vannet ut nå. Ja, visst. Men for du har jo virket i Sudan, du har virket i Egypt og i mange muslimske land. Ja. Så om muslimene ber frelsesbønn, så betyr jo ikke det så veldig mye, for de har jo Jesus som en profet og all dette her. Men den store skille, det går gjennom når de lar seg døpe. Nettopp det. Da er de konvertert. Det er nettopp det. Altså. Det har vi jo sett med muslimer som blir frelst i Norge. Det har blitt døpt. Det er det store spranget på det. Mm. Men det var interessant, når vi kom til Kenya, så var det jo mange vekkelser. Det var det stor vekkelse som har gått ut over hele store områder i Kenya. Og alle disse predikantene, ingen hadde gått på bibelskole, men de hadde blitt født på nye frelst. De var ute og forkynt evangeliet. Og de var jo veldig, altså, hvis du ble frelst, så måtte du bli døpt. Mm. Akkurat som apostlenes gjerninger sa det. Så der var det dåp hele tiden. De måtte bli døpt. Og de var veldig klare på at vi blir frelst i vannet. Du blir frelst, og du kan si, vi har diskutert jo som om dåpen, eller frelse i dåpen, eller ikke frelse i dåpen, og alt dette. Men det er interessant å se, hva lærte de første kristne om det? Hvordan så de på det? Og ellers mange ting, for eksempel om umoral og de tingene der, hvor klare og tydelige de første kristne var. Men selv om de var sånn klare og konservative på den måten, så er de vekkelsesfolk. Ja. Ofte i dag så kan du si, så har det vært sånn at du skal gjøre Jesus attraktiv. Altså for at folk skal bli frelst og det skal bli vekkelse, så må du gjøre Jesus spiselig. Mm. Skal ha sånn lav terskel for å komme inn. Men du vet, Jesus sa jo rett ut at verden hater dere. Altså hvis dere følger meg, så vil verden hater dere sånn som de får følge meg og som hater meg. Men du vet, det er ikke mange kristne i vårt land i dag som ønsker å bli hatet av verden. Men det ble de første kristne. Ja. Så det er mange sånne ting som jeg tror, for meg så i hvert fall var det en øyeåpner som kom til å bety, og fremover kommer til å bety mye, tror jeg. Ja, vi anbefaler selvfølgelig denne boka her, hvor, for at vi speiler oss i Guds ord selvfølgelig, men vi speiler oss også i dette historiske perspektivet. Det er så viktig, for vi ønsker at mennesker skal bli frelst, født på ny og forvandlet. Nettopp det. Det er jo det essensielle. Ja, visst er det det. Og for å kunne følge Jesus, så må vi ta vårt kors opp og følge ham hver dag. Og da står jo det som det står i Apostlenes gjerninger, altså at de Tessalonika, de i Berøa, de hadde et edlere sinn enn de i Tessalonika, for de gransket daglig i skriftene om det var slik som det ble forkynt for dem. Og det er derfor jeg sier til folk også at du skal ikke ta rått det jeg sier, eller det en annen predikant sier. Det må stemme med da ordet. Og det er klart, hvis du går til Markus 16, så står det at den som tror og blir døpt, skal bli frelst. Så der kommer jo altså dåpen som en direkte
følge av at man har blitt født på ny. Nettopp det. Og hvorfor er det da sånn kamp om dette med dåpen? Det er jo klart, det er jo også da på en måte en forførelse. Ja, ja, det er det. Du kan si at dåpen er jo begravelse av det gamle mennesket. Ja. Så jeg tror det ligger noe av det der symbolsk som også har praktisk innvirkning for mennesker. Nettopp. Det er på en måte du tar atskilt fra det gamle ja. For å begynne et nytt liv med Jesus som Herre. Amen. Akkurat som han døde på korset, ja. Så døde du nettopp. Fra deg selv, og så da lar du deg begrave. Ja. Jeg blir ofte å si det at frelsen er gratis, ja. Men den koster livet. ja. Du må dø. Altså det, men den var jo ikke gratis sånn sett for Jesus. Nei, Jesus betalte jo ja. Prisen for at vi skulle bli frelst. Ja, det var alldeles ikke gratis. Men, ja. Men altså, det er ofte du har følelsen at folk opplever det sånn. Ja. Men du vet hvor viktig det er at vi kommer tilbake til skriften og være berøret av kristne, som jeg Amen. Som du nevnte. Da er vi tilbake her, og Jan Ernst Gabrielsen, som da er veldig opptatt om vekkelse og reformasjon. Amen. Ja. Gjerne, det brenner mitt hjerte. Jeg har en virkelig rop til Gud at denne boka måtte være med og så tenne oss til å bli som de første kristne. Mm. Og det kjenner jeg at det er en hellig ånd som gjør det. Ja. Men det er klart, vi preger det vi hører, det vi får inn, og der tror jeg vi trenger å bli tukta noen ganger. Du vet, det er bare ektefødte barn som blir tukta, sier Herren. Altså, det som ikke han tukter, han er ikke ektefødt. Så vi trenger å tørre å våge å bli tukta av og til. Ja, det står jo det at den Herren elsker, den tukter han. Ja, så det. Og det er klart at kanskje det som er et av hovedutfordringene i den norske kristenhet, det er det at man er livende redd for konflikt ja. Og konfrontasjoner. Ja. Men evangeliet, det konfronterer jo. Ja. Budskapet i evangeliet, det er så klart, ikke sant? Det er himmel eller helvete. Ja. Synd eller nåde. Det ja. Ene som renser oss fra synd, det er Jesu Kristi blod. Og det er klart, bare det skaper jo da en reaksjon. Ja. Ikke sant? Ja. Og du må jo bli født på ny for å se da Guds rike og skjønne noe i det hele tatt. Ja, ja. Det er derfor mange journalister snakker med meg også. Så sier jeg, dette her skjønner ikke du noe av likevel, og jeg gidder ikke å prøve å forklare det, for du må bli født på ny. Ja. Dette kan du ikke gripe med hodet ditt. Du må bli da født på ny. Ja. Og da snakker vi jo om at okay, når du blir født på ny, døpt i den hellige ånd, så ønsker du jo ikke å bli lik verden. Nei. Det var jo det som sjokkerte meg. Når jeg ble frelst og født på ny, ja. Så var jeg opptatt av hvor mye av Jesus kan jeg få? Nettopp. Hvor nære Jesus kan jeg komme? Mens da de ungdommene som hadde vokst opp i de tradisjonelle menighetene, de var, er det lov å gå på kino? Ja. Kan jeg gå på diskotek? Liksom, kan jeg det? Kan jeg det? Kan jeg det? Og fortsatt være kristen. Ja. Og så tenkte jeg, hva er dere å holde på med? Ja, men jeg kommer jo fra verden. Ja, ikke sant. Ikke sant? Og da trivdes jo jeg best med disse eldre søstrene på bønnemøte, ikke sant? For ja. De var jo i fyr og flamme og ba til Gud og, ja, visst. Og sånn. Ja. Så det er klart at hvis du er blitt født på ny og brenner, ja. Så, er det jo, så vil du jo komme så nær Jesus som mulig. Det er nettopp, ikke, ja. Ikke tenke sånn at ok, ja, men nå er jeg frelst, så da kan jeg gjøre hva jeg vil. Ja. Da kan jeg ta meg en drink, ikke sant, og skåle med verden og sånn. Nei, du blir født på ny. Du har ikke behov for alkohol da. Nei, det er just det. Skjønner du? Ja, da, absolutt. Ja, da har du behov for Jesus mer av den hellige ånd. Halleluja. Ja, men det skal bli splittelse også om Jesus. Ja. Mange ser på han som snill og god og alt det der. Mm. Men jeg mener, når Jesus talte, så sa han, da ble det splittelse iblant det. Ja. Så står det så atter splittelse av det som Jesus sa. Mm. Altså det skapte spenning, og sånn var det med Haugo. Ja. Han fikk jo folk til å bli rasende.
med sin forkynnelse på det. Mm. Så Jesus, han er med å skille mennesker ved troen på han. Og jeg må si at jeg opplever at Gud hjelper oss til å være med og virkelig føre fram ekte, levende kristne, ikke det kristendom i nesten et dårlig ord, men liv med Jesus. Det vi skal jo være disipler. Ja. Disipler er kanskje det beste ordet. Ja. Ja, ingen kan være min disipel uten at han oppgir alt det han eier. Ja. Men jeg tror at for eksempel i Moldova, hvor vi arbeider, så kaller ikke pinsevennene seg for kristne. Der. De Nei. Kaller seg for troende. Nettopp. De troende. Ja. For alle er jo kristne der. Ja, nettopp. Så det er jo et kristent land, ikke ja. Sant? Og det er jo som i Norge, ja, men du er døpt og konfirmert, så du er kristen. Ja. Jeg mener, vi har mange telefoner her, hvor da folk har da problemer, og de ringer presten, og ja, men presten sier at du behøver ikke ha noe problem med det, fordi du er jo døpt og konfirmert. Ja, ja men jeg føler det ikke sånn. Nei. Jeg føler det ikke sånn at Nei. Dette holder. Nei, det holder ikke med dåp og konfirmasjon. Men det er bare en levende tro på Jesus. Yes. Amen. Og så ringer folk her på kontoret, og så får de på sekretariatet be frelsesbønn med dem. Nettopp. Så de får da denne frelsesvissheten. Amen. At de nå er et Guds barn. Ja, ja. Ikke fordi de er døpt og konfirmert, men fordi de har tatt imot Jesus Kristus som sin Herre og frelser. Ja, det må jeg si. Det. Jeg føler det er så viktig at folk, sånn er det ofte det, også dette at vi har gjort frelsen til bare sånn en opplevelse, tror jeg er noe farlig, fordi du kjente det var godt å bli frelst. Ja. Men hvis ikke du da har tatt et virkelig avgjort standpunkt imot synd og ugudelighet, så er det ikke lenger før det kommer et dårlig, altså samvittighet. Dårlige følelser. Ja. Og hva gjør du da? Ja. Altså, det nytter ikke å be om å gi meg frelsesvisheten tilbake, gi meg frelsesvisheten tilbake. Det er Gud sier, omvend deg, så kommer den. Mm. Altså, hvis vi kaster bryter med synder, så kommer frelsesvisheten. Ja. Og det var jo det jeg opplevde når jeg ble frelst i Jesusvekkelsen. For da var det jo mange narkomaner og folk som gikk på stoff, som da ble frelst. Ja. Og så fikk de, men det de gjorde, det var jo bare å bytte ut hasjpipa med Jesus. Ja, ikke sant. Ikke sant? Ja. Og når da denne Jesus-rusen da forsvant, ja, men da var de jo tilbake i verden igjen. Ja, nettopp det. Fordi at de bygde hele sitt trosliv da på opplevelsen nettopp det. Og følelsene som de da fikk. Ja, nei, det er det som er det farlige. Men Gud hjelper oss altså, for det tror jeg det er litt ofte. Jeg husker når jeg var nyfrelser, så sa de, jeg er så glad jeg er frelst. Det stod på alle, jeg er så glad jeg er frelst. Ja. Jeg husker noen sa det, jeg er så frelst at jeg er glad. Altså, altså det var følelsene det dreide seg om. Mm. Men det blir litt skummelt, for da er ikke de følelsene er der. Ja. Hva er du det? Derfor noe. Mm. Men frelsen, det er å sette Jesus som Herre. Mm. Virkelig gjøre han til mester og Herre og være med og følge Bibelen og gå på den. Og det er jo det, Jesus har jo ingen redningsplanke. Altså, Nei. Den som bekjenner at Jesus er Herre, han skal bli frelst. Nettopp det. Amen. Så hva betyr det? Jo, det betyr jo det at du sier, ok, fra nå så er Gud sjefen i mitt liv. Det er ikke følelsene mine, det er Guds ord som jeg lever etter. Ikke mine følelser eller lyster og begjær. Ja, men det er jo det verden holder på med. De lever jo utifra sine lyster og begjær. Og da går de jo liksom til helvete. Fordi at det er jo det vi må omvende oss ifra. Det gjør jeg større. Og når vi blir født på ny og får Guds natur, ja, men så vil vi ikke hore. Nei. Ja, men vi vil ikke drikke oss dritings. Vi vil ikke stjæle mer. Nei. Ikke sant? Og Paulus sier jo det. Den som stjæler, slutter å stjæle. Og heller arbeide med sine hender. Ja. Og det er også dette med som Hauge. Ja. Hans Nilsen Hauge var veldig på. Det var latskap. Ja, ikke sant? Ikke sant? Altså, den største synden. Det var en av de største syndene som var. Det var jo å være lat og sløv. Ja, visst. Han var radikalt på det. Amen. Ja, så det er jo liksom, så får vi deg denne boka her. La de første kristne
komme til ordet. Ja. Og da er jo sak om det som den bønnen vi ber hele tiden i Fader vår. Herre, la din vilje skje. Nettopp. Amen, ikke min vilje. Jeg mener, min vilje, den må bare legge seg inn under Guds vilje. Just det. Hva jeg vil, det betyr veldig lite. Det er snakk om hva Gud vil. Nettopp. Og jeg er hans slave. Nettopp. Amen. Ja. Det er det det betyr egentlig. Ja, det er det. At vi er valgt å være Jesus slave, nettopp, samtidig som vi er hans venner, ja, og er i familie med ham. Ja. Amen. Ja, ja, da snakker vi oss veldig inn her, Jan Ernst. Ja, Jan Ernst, hvordan går det i Lyngdal og menigheten der? Ja, da, vi holder på, og det er jo fint å se at det kommer, selv om det er koronatid og sånn på det, så må vi jo følge retningslinjer, men det kommer jo ned folk. Ja. Så det er vi glad for. Vi opplever jo det. Jeg føler selv at det er godt å kunne være med i en. Jeg var med å starte menigheten helt tilbake igjen i 97, så det er blitt noen år siden. Ja. Men det har jo vært, vi har jo hatt en, det har jo vært leie ned i mange år når jeg var opptatt mest med ledertreninger ute i Afrika. Jeg var ikke aktiv hjemme i det hele tatt da. Men det var fint. Vi takker Gud for at Henning kom og var med og fikk virkelig, ja, var med og aktivt og få lov til oss og bære en drivkraft i det som pastor, så det er jeg glad for. Ja. Ja, men det du er mest opptatt av, det er foruten Afrika, det er at denne gamle vekkelseskristendommen, ja, kommer tilbake, definitivt, til Norge. Ja, altså min nød er vekkelse fra Norge, innhøstning. Og jeg er så opptatt av at som kristne at vi blir mer opptatt med himmelen, altså med det evige livet. Mm. For det at vi må se i øynene at Jesus, han kom ikke bare for å gi oss noen gode dager. Han kom for å frelse oss for evighet. Mm. Og jeg må si at jeg gleder meg til jeg skal få lov til å være sammen med han og få lov til å kjenne det evige i det. Mm. Det er klart at det er alltid noe med når du blir eldre, så tenker du kanskje mer på himmelen. Men jeg må si, jeg opplevde også som ung mann at jeg var veldig opptatt med himmelen. Mm. Og just med det evige. Hvor skal du tilbringe evigheten? Jeg husker når vi, det var jo trykkeribestyrer i mange år i Kvinesdal. Det var det traktaten vi hadde. Sånn. Det var jo som, hele tiden så var det, hvor skal du tilbringe evigheten? Altså, det var Jesus, bare han kan frelse, bare han er veien til himmelen. Og det var jo som opptatt med det evige. Mm. Og da kan jeg huske det var noen som kom til og sa, hvorfor i verden snakker vi ikke bare om evigheten? Er det ikke noen som kan gi oss noe godt liv her nede da? Mm. Jo, det er jo bra, men er det viktig ikke det at vi bare snakker om evigheten? Og der opplever jeg en farlig trend som er skjedd. Mm. Og det er også noe som er interessant i denne sammenheng. For det er at det virker som det har kommet en trend hvor det gjør som det der at folk rykker tilbake og at dette er med bare opptatt med evigheten. Vi skulle også tenke på helse og sunn, vi skulle oppleve gode ting, vi skulle bli velsignet, vi skulle få god økonomi. Altså opptatt med dette livet her, veldig mye. Mm. Og så, det gjorde at mange ting ble litt preget av det, i stedet for, jeg husker blant annet, jeg tror ikke det hadde noe med dette å gjøre, men altså, det brevkurset av Arl Edvardsen, når jeg var med og presenterte i Afrika, så heter det evige liv. Det evige liv heter brevkurset. Ja. Men etter hvert så ble det nytt liv. Mm. Og jeg må si, jeg tenkte ikke på det til å begynne med, men jeg tenkte på den forbindelsen, at det er kanskje egentlig noe av det vi snakker, du skal få et nytt liv her. Men du vet, Johannes 3,16, og så har høyt av Gud elsket verden, at han sendte sin sønn, den innbårende, for all verden som tror på ham, ikke skal fortapes, men ha nytt liv. Nei, evig liv. Altså, jeg tror det er på tide at vi som kristne er mer opptatt med det som ligger etterpå. Mm. At vi er opptatt med det evige liv, ikke bare med å få et nytt liv her. Fordi at det er jo egentlig derfor Jesus kom. Han kom ikke bare for å få et godt liv her, og det kan si jeg, det er jo så interessant, det er sånn vi tenker på Maria, når engelen Gabriel kom der. Så kom engelen Gabriel der, så ga han henne et fantastisk budskap om at hun skulle få Guds sønn, og at han, så sier han, han skal sitte på Davids trone,
og herske over Jakobs hus til evig tid. Men det var jo ingenting av det som skjedde jo som i den tiden han var på jorda her. Men det var egentlig bare, det var på en måte bare forberedelsen. Mm. Det er det når han kommer tilbake igjen. Da skal han sitte på Davids trone. Da skal han regjere. Så er vi også blitt innpodet i det jødetreet og blitt en del av Jakobs hus som han skal herske over. Og det, jeg tror det er viktig at vi forstår at det er en vidunderlig, herlig fremtid å vente. Jeg pleier å si det sånn at når du gleder deg til noe godt i morgen, så har du egentlig en god dag i dag også. Ja. Og, så, og når du har noe vidunderlig å se frem til, selv om du har trengsler og vanskeligheter og vondt på det her og der, så når du vet det er noe vidunderlig som skjer i morgen, så kan du rope halleluja, selv om det er vanskelig, for det, du ser frem til en herlig morgendag. Og det er jo derfor vi er her på TV-Visjon Norge. Ja. Det er jo nettopp dette her, at det er en himmel å vinne, og et helvete å unnfly for alle mennesker. Ja. Og vi får si som den kjente evangelisten Reinhard Bonnke sa, at la oss plyndre helvete og befolke himmelen. Nettopp. For som du sier, ja, men det er fint at narkomane blir fritt fra narkotikaen, prostituerte blir løst fra synden og si, og så videre og så videre. Ja, ja. Men det er jo ikke essensen. Nei. Essensen er det evige livet. Nettopp det. Og jeg snakker med masse ufrelste hele tiden, og ja. De fleiper da med meg. Og så sier jeg, du vet at i helvete, sier jeg, der har du masse pene og pyntelige mennesker ja. Som aldri har gjort noe galt i det hele tatt. Men det var en ting de gjorde galt, og det var det at de sa at vi trenger ikke noen frelser. Nei. Vi trenger ikke Jesu Kristi blod. Vi klarer ikke. Mens himmelen det er fullt av tidligere syndere ja. Som erkjente at det ene som kunne redde og frelse dem, det var Jesu Kristi blod ja. Og korset. Amen. Og da går tiden her, Jan Ernst, så jeg bare sier til folk nå, hvis du ikke er frelst, hvis du dør i kveld, hvor går du hen? Er du sikker på at du går til himmelen? Hvis du er sikker på det og har frelsesvisshet, ja vel, så er det greit. Men hvis ikke, så be denne frelsesbønnen med meg ut ifra ditt hjerte og si, kjære Jesus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Så sier du det, kjære Jesus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv til å bli min Herre og frelser. Til å bli min Herre og frelser. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Og så sier du det, takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Hvis du ba den bønnen oppriktig, ja vel, om du ikke brukte samme ordene, ja, men så er det da gjort i Jesu navn. Amen. Amen. Og så får du med deg denne boka her. Den koster 250 kroner, kan du bestille den. Kjempebra. Ja, Jan Ernst, det er jo dette vi er opptatt av. Ja, visst. Altså, for det at uten at vi har evighetsperspektivet i troen vår, så vil vi jo ikke da bry oss om andre mennesker heller. Hvis vi ikke har en åpenbaring av helvete Nei. Og himmelen, ja, men da ser vi ikke nøden. Nei. Da har vi ikke nød for at mennesker skal bli frelst. Veldig riktig. Ja. Og det er jo da, det er jo forferdelig. Ja. Så det er derfor vi trenger Visjon Norge. Også, det er derfor vi trenger deg, det er derfor vi trenger menigheter, det er derfor vi trenger evangelister som kan på en måte konfrontere mennesker. Hør her, du er en evighetsvandrer, ikke sant? Det er det. Og djevelen prøver å bedra folk som sier at nei, når jeg er død så er det over. Da er det slutt. Nei, husk, det er en himmel å vinne og et helvete å unnfly. Det er en dommens dag som kommer for oss alle, og vi må svare, alle må svare innenfor Gud hva vi har gjort med kroppen vår og livet her nede. Og når du har tatt imot Jesus og blitt født på ny,
ja vel, så kjenner du det at du har gått over fra døden til livet, ifra forbannelsen til velsignelsen. Halleluja. Amen. Amen, og gleden i Herren er vår styrke. Yes, vi holder på med å selge bøker her, og så er vi opptatt at vi skulle hatt inn 125.000 her, Jan Ernst, og selv om du driver misjon selv, så er du en partner med Visjon Norge. Amen. Fordi at du tror på det også, selvfølgelig loven om å så høste. Ja, visst. Det er velsignelse, det er vi vet på alle måter. Amen.